Og når vi nå skal si noe om profesjonsfellesskapet, unnskyld, med elevrollen, så kan vi godt starte med innrammingen, altså styringsdokumentene. Jeg antar at dere har jobbet med overordnet del ganske mye. Mange av dere kjenner også til Ludvigsen-utvalget. Jeg vet ikke om dere har lest alle de, begge de rapportene, men i Ludvigsen-utvalget så står det jo blant annet om forventningene til en aktiv elevrolle. Blant annet så står det dette i den siste rapporten deres. For at elevene skal utvikle solid faglig kunnskap, har lærerne viktige roller som formidlere av fagkunnskap og som klasseledere. Undervisningen må være godt planlagt og strukturert, og lærerne må være tydelige på hensikten med læringsarbeidet og hva som forventes av elevene. Dette høres ganske tradisjonelt ut, gjør det ikke det? Lærerne skal være planlagte, skikkelig strukturerte, holde orden og som driver læringen. Og det skal vi ikke glemme, det skal vi ha med oss videre. Og så står det videre. Samtidig krever de kompetansene utvalget anbefaler at elevene har en aktiv rolle i undervisningen. Elevene må få trene på å bruke faglig kunnskap i ulike sammenhenger, både alene og sammen med andre. Jeg synes det mest interessante ordet her er ordet samtidig. Det indikerer at her er det to størrelser som i og for seg trekker litt ulike retninger. Og i løpet av de neste 30 minutene så skal vi si at her er det på en måte to perspektiver som vi skal fastholde samtidig. Men vi skal merke oss at elevene skal ha en aktiv rolle, og de skal bruke det de jobber med og det de lærer. Hvis vi går lenger inn i overordnet del, så står det, så kjenner dere også overordnet del sikkert at den består av tre kapitler. Hvert kapittel har en masse avsnitt, og hvis dere leser første kapittel, så er det en sånn, hvert avsnitt starter med en sånn kursivert tekst. Der står det, skolen skal bidra til at elevene litt av hvert. Og dette, kjære venner, dette er på en måte oppdraget vårt, og det er ikke småting altså. Skolen skal bidra til at elevene kan utvikle sin identitet i et inkluderende og mangfoldig fellesskap. Utvikle identitet skal vi hjelpe eleven til. Vi skal bidra til at elevene blir nysgjerrige og stiller spørsmål, utvikler vitenskapelig og kritisk tenkning og handler med etisk bevissthet. Man kan kommentere at elever er nysgjerrige når de kommer til skolen. Dessverre så hender det at skolen klarer å drepe nysgjerrigheten, det er en annen sak. Men dette med å utvikle, videreutvikle nysgjerrighet og stille spørsmål er noe av det vi skal utvikle. Elevene skal utfolde skaperglede, engasjement og utforskertrang. Vi skal bidra til at elevene utvikler naturglede, respekt for naturen og klima- og miljøbevissthet. Vi skal bidra til at elevene får mulighet til å medvirke. Dette er kapittel 1 i overordnet del, veldig sånn komprimert form. Og det sier noe om hva slags eleverrolle er det man ser for seg. Jo, man ser for seg elever som tar aktivt del i det hele, altså elevaktivitet. Videre så står det, hvis man går inn i overordnet del, så står det blant annet at i opplæring skal elevene få rike muligheter til å utvikle engasjement og utforskertrang. Det er mine kursiver for øvrig. Evnen til å stille spørsmål, utforske og eksperimentere er viktig for dybdelæring. Skolen skal respektere og dyrke fram forskjellige måter å utforske og skape på. Elevene skal lære å utvikle seg gjennom sansing og tenkning, estetiske uttrykksformer og praktiske aktiviteter. Litt sånn forkortet. Den teksten jeg akkurat leste nå kan på en måte forkortes. Deler vi i hvert fall noe av det som står her. Det er sånn disse tre punktene. Eleven skal utvikle engasjement og utforskertrang. De skal trene på å stille spørsmål. Utforske og eksperimentere. De skal trene på å eksperimentere. De skal dyrke fram, skolen skal dyrke fram forskjellige måter å utforske og skape på. Dere kommer til å få noen liksom drøftingsoppgaver på skolen. Nå kommer den første. Jeg regner med at dere sitter i skolegrupper rundt bordene. Jeg håper dere sitter sånn ganske nær hverandre, for mye av samtalene i dag kommer til å være sånn drøft i skolegruppa. Grunnen til det er at det er ofte spennende å høre hva andre gjør, men det kan også være at disse temaene vi jobber med i dag kan være fint at dere drøfter internt i skolegruppa. Så første utfordring eller første summeoppgave er i skolegruppa. Og da kan dere se på disse punktene. Av og til så skjer sånt i klassen uten at man egentlig har planlagt det. Det viser seg at elevene ble veldig engasjert også. Det har jo jeg også opplevd etter å ha jobbet 30 år i skolen. Men jeg er på jakt etter, hva har dere bevisst og strukturert jobbet med?
Så spørsmålet dere skal få lov til å drøfte hva gjorde dere systematisk med elevene forrige uke for å utvikle, trene på og dyrke dette? Tenk på forrige uke, for det ikke så lenge siden, det husker dere ganske godt. Med eleven deres, har dere gjort noe systematisk planlagt for at eleven skal utvikle disse punktene? Vær så god, 2 minutters samtale.